Velkommen. I dag skal vi se på temaet fra Olsenbanden og skal finne ut hvordan vi kan lære å spille den sammen. Da skal vi se litt på tonene. Så det første du kommer til å se nå, det er notene. Så skal vi analysere litt og finne ut hvordan det er lettest å lære seg Olsenbandens tema. Her ser du hele notebildet til Olsenbandens tema, og du legger merke til at det er repetisjonstegn i begynnelsen. Helt i starten av så ser du også G-nøkkel og et alabrevetegn. Nå skal vi se litt nærmere på de forskjellige tonene. Du ser det er noen B-er, et B-fortegn. I sjette stakta, der ser du tonen H. Det er fordi det er ikke B som fast fortegn, så da blir det H der. Og så ser du også kryss for F, og så ser du oppløsningstegnet som tar vekk kryss for F, og da blir det en vanlig F. Da tar vi en rask oppsummering. Det første som møter deg, det er altså G-nøkkelen. Så er det et alabrevetegn som betyr at det skal gå dobbelt så fort. Så kommer en dobbeltstrek og et repetisjonstegn. Og du ser du må ha fjerde posisjon, tredje, fjerde, tredje. Så kommer G-en med en bindebue som henger i sammen med den helnota. Det er en bindebue, da henger de sammen. Så går tonene videre med E, F, G og A og B. Og da ser du B-en henger i sammen, så da blir det B også på den tonen som kommer etterpå. Neste linje er da A, B, A, B, C, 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 men så kommer en H, for der er det ikke B for. Disse fortegnene kalles for tilfeldige fortegn, for de er ikke faste fortegn i sangen. Og du møter da videre en fiss, og du møter også et oppløsningstegn som tar vekk fissen, og da blir det fiss F, E. Så skal vi se på neste del i sangen, og der ser du, der er en D, og så er det kryss for en D, og så er det en E, og så er det en fiss og en G. Og da er det lurt å lære seg at kryss for D og B for E er samme ton. Så det er femte posisjon, og fiss er andre posisjon. Der ser du dissen, femte posisjon, og så ser du fissen, andre posisjon. Videre så ser du at man har en kryss for en C og et oppløsningstegn. Det betyr sissen er syvende posisjon eller andre pluss kvart. Og så ser du C-en som da er oppløst, som da blir første posisjon. Helt i slutten av sangen så ser du et spesielt glissandotegn som er typisk for trombonen. Da bruker vi sjette posisjon på G-en, og så drar vi sliden opp til første posisjon, som jo er C2. Du bør nå finne trombonen din, og så trener du på deler ut av denne sangen. Stoppe gjerne videoen slik at du får trent ekstra godt. Bruk da tid på å trene inn før du nå går videre, sånn at du kan spille sangen med det akkompagnementet som kommer nå. Lykke til! Thank you.
Nå har du trent så mye at du kan de forskjellige delene. Nå skal du få prøve deg i et litt større tempo, men da er det lurt at du har trent godt på forhånd. Lykke til!